Välkommen till Ramstad gård. Välkommen till Ramstad gård. Jag förpackade Ramstad gård sedan 2019 och jag är bonde i Sigdal kommun. Jag är upptatt av människor och jag har kort avstånd till kommunhuset, gamla hem, ungdomsskola, grundskola och barnehage. Därför jag har bindt som in på tunne bedrift. Tone bedrift är tillrettelagte och kvalitetssikrede välfärdstjeneste på gårdsbruk. Aktiviteterna i tjänstetillbudet är knyttet upp till livet och arbetet på gård. För att bli godkänd som in på Tone gård måste jag gå på kurs och må ha godkänt KSL. KSL betyder kvalitetssikringssystem i lantbruket. Och jag driver som mjölkbonde och köttproduktion. Det är inte så stor, men det är nog för mig. Jag har 19 mjölkkuer och 48 ungdjur. Det är bland dem det är kastrater och kviger. Här är djuren på utmarksbete. De håller skogen rådjurfint. Vi har 45 ungdjur i skogen. Och vi har runt 14-15 GPS:er. Vi har lite kontroll på var de är. När de växer, då de är vant med stämma mig eller stämma till Oddvar. Och det är väldigt lätt att ta dem igen från utmarksbete. Som dere ser, de är väldigt kosete. Så det lönar sig att ha 5 minuter extra i fjösset med dyra. Gården kan brukas som läringsarena hvor en lærer seg å håndtere dyr, bruk av små hjelpemidler i de daglige, dyrking, luking og pluking av grønnsaker og eventuell matlaging. Nå vi er på vei mot mitt kjøkkenhage, hvor jeg dyrker ca. 80% av grønnsakene som vi bruker på gård. Kjøkkenhagen er en lærerik arena. For de som vil lære hvordan en frø utvikler seg i jorda til det blir voksen, og det kan brukes til mat. Her kan man lære om tålmodighet og være mer presis. Det er ikke rom for feil, for da frøa blir ødelagt. Her er pure, løk. Vi har 3 forskjellige løk. Her er litt salat, her er persille, gulrot, rett fra jorda, agurk, den er syltet agurk. Her kan alle lære om dyrking, hvordan man så og hvordan gulrotene kommer fra. Jeg har møtt noen som visste ikke at gulrotene vokser i jorda. Så det er viktig at mennesker skjønner hvor den maten kommer fra. Jeg elsker å dyrke grønnsaker. Og her er en lite drivhus hvor jeg dyrker tomater. Vi har mange forskjellige tomater. Det er svarte tomater, cherry,
vanlige tomater. Og her er litt sånn spesielt store. Og litt paprika. Vi har noen bringebær som man kan plukke. Spise. Eller lage syltetøy. Inn på tunet går. Man kan gå turer i skogen, plukke sopp og bær, eller slappe av på hytta. Nå vi er på vei til hytta. Det er veldig lett vei å gå. Det er en traktorvei som går til hytta. Og det er veldig lett å gå. Det er for barn, ungdom og eldre. Det passer helt perfekt for alle. Ved å gå turer i skogen er bedre og er god for helse. Og for fysisk og psykisk helse. Og selvfølgelig, den beste er når man finner blåbær. Og blander litt med tyttebær. Som man spiser. Det er det beste som kan skje. Her er vi på skoghytta vår. Det er en liten plass. Og her man kan slappe helt av etter man har tatt turen i skogen. Vi kan tilby overnatting. Her det er plass for to. Så her inne vi har ovn. Der er det treet der. Så her man finner en liten kjøkken, hvor man finner alt hva man trenger for å kose seg. Her blir sånn quick lunch. Lage te. Og man kan slappe av og overnatte. Det som er gøy her, at man har ikke elektrisitet her. Det er ikke internett, men det er paraffinlampe. Og det er alt man trenger for å overleve i naturen. Men det er ikke, man har ikke den komforten som er hjemme. Derfor det er poenget å koble av. Jeg kan også finne aktiviteter som passer til brukere med spesielle behov. Gruppene som er med i tilbudet er barn, ungdom og eldre. En bonde må benytte alle mulighetene som finnes på gård. Men her er mulighet for fisking. Så det er gratis mat. Veldig avslappende, kobling av, og bare nytte livet. Rett og slett, en godt tur, det er bare å nytte livet.
her vi har kjøpt en grillhytte for de som kommer på besøk, for å ha et sted hvor de kan avslappe litt mellom aktivitetene, og da kan de lage mat selv, og det er det koselig og litt varm når det blir litt litt regn eller litt kald ute. Konseptet med grillhytte er at vi kan leie ut til de som vil ha barnebursdag på gård, og vi kan finne aktiviteter som passer for barna. Og jeg står for disse aktivitetene. Så de får sånn gårdsaktiviteter som blir veldig gøy og veldig morsom for barna. Her inne kan det er sitteplass for 15 personer. Velkommen til Inn på Tunet gård.